Klassekampen refererer i dag en klimakonferanse i Bonn i 2001, hvor det ble vedtatt at man skulle opprette et fond og overføre 400 millioner dollar årlig for å reparere skader. Til nå sier Oxfam at det er kommet inn 67 millioner dollar. Det tilsvarer en måneds forbruk av solkrem i Nord-Amerika. Altså, dette er et ansvar vi er nødt for å ta og følge opp. Våre utslipp, og ikke minst utslippene fra vår viktigste eksportvare, oljen, bidrar i dag til nød i andre deler av verden. Fagforbundet har derfor valgt å støtte Global Migrants i sitt krav om at rike land har en plikt til å bidra økonomisk til at fattige land kan takle de problemer klimaendringene fører med seg. Dette handler om å utvise omstendighet. Samtidig dreier det seg om sunn fornuft. Skal vi klare å få på plass nødvendige utslippsreduksjoner i tide for å unngå katastrofen, er vi avhengig av at hele verden bidrar maksimalt. Dette krever blant annet en helt ny grad av tillit landet mellom. De land som først merker problemene, kan ha gode grunner til å være skeptiske til hva vi, de store forurenserne, kommer med av oppfordringer og krav. Første steget for å etablere den nødvendige tilliten og respekten landet imellom må være å anerkjenne vårt ansvar for å kompensere for de skadene vi har bidratt til. Neste skrittet må være å stille økonomiske, teknologiske og menneskelige ressurser til rådighet for de land som rammes mest av klimaendringene. Miljø og utvikling henger sammen. Fagforbundet applauderer derfor at vi nå har en miljø- og utviklingsminister. Men dette må ikke ender med at man tar fra utviklingsbudsjettet og gir til miljøbudsjettet. Vi krever derfor ikke bare at regjering og storting slutter seg til prinsippet om at vi har et erstatningsansvar overfor de som rammes av klimaendringene. Vi krever også at det umiddelbart må settes i gang et arbeid med å beregne hvor mye vi må betale, samtidig som det må arbeides internasjonalt for å få på plass avtaler og mekanismer som sikrer at de historisk verste forurenserne betale for de skader som man påfører andre. En bærekraftig utvikling er en utvikling i retning mindre forskjeller og mer rettferdighet. Det er solidaritet og samarbeid som sikrer menneskeheten en fremtid. Lykke til! Takk! Det står på opprop.no. Det er fullt mulig å gå inn der og stå til våre krav. Og jeg har også blitt minnet på at vi må si hvem vi skal gi oppropet for. Vi er kjempeglad for at stortingspresidenten har faktisk ventet fra klokka ett til nå for å motta dette oppropet. Nå skal vi gi over de oppropene som har blitt undertegnet av forskjellige ledere, interesseorganisasjoner fra ulike miljøer, og vi takker for at du møter opp for å motta dette fra oss. Takk. Ja, tusen takk. Jeg skal love å overbringe dette til de som nå sitter på Stortinget og forhandler om klimapolitikken i Stortingets miljø- og energikomité. Jeg håper jo på at det blir et forlik, og at det forliket blir bra, og at det bygger på det som nå alle snakker om, og som vi skal feire i Oslo i disse dager, nemlig rapporten fra FNs klimapanel.
Det er det som må danne grunnlaget for en kraftfull miljøpolitikk I årene fremover. Jeg skal love å bidra til dette. Tusen takk skal du ha. Og så håper vi at dere vil bare fortsette med å mobilisere, for politikerne gjør ingenting for vi folkene har begynt en grassroots mobilisering. Og vi trenger også climate justice. Fordi vi kan ikke tillate lenger at vi I Vesten kan stå for 80% bruk av verdens ressourcer. Det bare går ikke lenger. Verden har ikke grunnlag for å holde sånn type eksistens. Tusen takk for fremmøte og stay strong. Hei. Hari Hamuman Machaka.